Hei. Ja, i dag tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om den her panikkgaven. Altså, du vet, den gaven som vi får, eller kanskje den gaven som vi har glemt, men spesielt den gaven vi får av noen som vi ikke trodde vi skulle få gave av. Og det er alltid en litt sånn Den kommer alltid på et ubeleilig tidspunkt, fordi vi jo ikke har en gave til den personen. Og tatt litt på senga, altså litt overraskende, at vi får nettopp en gave av den personen. Hva gjør man da? Som regel så er det jo så sent at man kanskje ikke kan nå å bestille en blomst. Det er ofte sånn at butikken er stengt. Og da er det sånn at jeg pleier alltid å ha noe på lager. Men først så vil jeg vise en av de gavene, eller et par av de gavene som jeg har fått, som er hjemmelaget, og som er noe av det som jeg virkelig er glad i. Og jeg vil vise Dette er en gave som jeg har fått av søsteren min. Det er en mindre engel, og så er det en litt større engel. Og nå fikk jeg plutselig helt jerneteppe, så hvis det er noen som husker, det er en Tilda, tror jeg hun heter. Ja, Tilda er designer på disse her. Og de er bare så utrolig søte. Og de har søsteren min sydd, og de har jeg fått i gave. Og det er jo så hyggelig å ta de frem år etter år etter år. Og det her er jo både den perfekte gave å gi, men ikke minst å få. Men det er liksom det som er litt problemet når man da har fått en gave som man ikke visste at man fikk. Og jeg har en annen gave som jeg fikk for noen år siden av datteren min. De er hjemmestrikkede vanter. Og det er også en gave som er utrolig deilig å få. Bruker de mye. Godt og varmt å ha nå om vinteren. Men det er også en ting som man ikke kan nå til den personen man da eventuelt fikk en gave av som man ikke visste om. Og så er det det. Hva skal man gi tilbake? Og da tenker jeg, hvis det ikke er sånn helt crazy, crazy panikk at det er på selve julaften, så er faktisk den kimonoen som jeg har bak meg, den er et veldig godt bud. Hvis det er en som gjerne skulle ha en litt finere gave, så er det utrolig raskt å sy en kimono. Hvis du har stoff hjemme, og det jeg har brukt her, er jo da noe bomullsstoff. Og hvis du har mønsteret liggende, så går det hurtig å sy. Hurtig å klippe, hurtig å sy. Og den blir jo også veldig, veldig fin. Så det kan være en idé hvis det er en som fortjener en litt større gave. Og hvis du har kanskje en halv dag, så har du muligheten for å sy en av kimonoene. Hvis det ikke er et alternativ. Så er det sånn at hvis du har en av de litt yngre, så nå er det jo sånn at noen av oss var jo unge på 80-tallet. Og jeg tror nok det er mange som kan rekke opp hånden og vet hva dette er. Vi kalte det bare ikke for scrunchies, tror jeg det uttales. Men det er jo noe som man da Altså, nå har jeg vel ikke lagd den her sånn helt riktig, men den satte vi i hvert fall i håret, og så hadde vi det på den måten her. Og det her er jo topp moderne igjen. Sånn at hvis det er en av jentene som burde ha fått noe av deg, så er det egentlig Her har jeg brukt bare en strimmel med jerseystoff. Jeg har også en her for å matche kimonoen. Så har jeg lagd en lengre strimmel i vevet stoff. Og alt du skal gjøre Jeg har sydd dette på overlocken, så alt man gjør, er å ta en strikkepinn. Skal vi se om jeg klarer å gjøre dette her på direkten. Det vet jeg ikke helt, men jeg ser om jeg klarer å trykke den igjennom på den måten. Ja, tror det går. Sånn. Så har vi en sånn en. Og litt avhengig av hvor lang og hvor bred du gjør den, jo bredere eller større blir scrunchien. Og så tar du bare et stykke med strikk. Kanskje fester en liten hva heter det, en liten sikkerhetsnål i enden. Og så trekker du den bare igjennom.
Og så når du har trukket den gjennom, så syr du fast, du binder den fast, og så syr du, og så får du en scrunchie. Og det kan jo være en veldig hyggelig og personlig gave å gi. Men veldig god som panikkgave. En annen ting som jeg tenkte på, det jo til jul så det jo sånn at de fleste har jo bakt litt kaker. Og hvis du da bare lager en liten kakeboks, dekorerer den, fyller den med hjemmelagde kaker, så det jo også en veldig, veldig hyggelig gave å gi og få. Så det jo kanskje en veldig rask en. Hvis man har liggende noen brikker, så kan man jo også bare dekorere litt med litt garnbroderi og så videre, sånn at man har til en spisebrikke. Det hvis du rekker å sy en selv. Hvis du ikke rekker å sy en, så har jeg det sånn at ofte så kjøper jeg ting når det litt tilbud, eller at jeg bare har synes noe veldig flott, og det må jeg innrømme at det synes jeg at denne spisebrikken fra IKEA, at den var veldig fin. Og da det sånn at hvis man har en ferdig en, så kan man gå i stasje som man har, og da skal jeg vise, fordi hvis du bare går og henter noen bånd, så kan du bare sy på noen bånd, og så blir dette, skal vi se, da kan man jo designe litt avhengig av den personen som skal få det. Hvis de litt fargerike, så kan man jo gjøre på den måten, og sy disse båndene bare fast. Og da vil jeg kanskje anbefale å sy litt på siden, fordi da ser det, da synes disse dekorasjonene når man har en tallerken på. Hvis man har den litt minimalistiske stilen, som jo veldig mange har nå, og spesielt kanskje yngre, så kan man jo gå, og så kan man da sette på et bånd som bare sort, og som gjør det helt enkelt. Så det en sånn en utrolig enkel quick fix som man kan gjøre hvis man står helt på bar bunn og ikke har noe. Ja, og nå ser jeg det veldig mange med. Jeg ser mange som vinker og sier hei. Kjempehyggelig. Jeg tenker at jeg skal gjøre noe mer her nå i ettermiddag. Jeg skal faktisk ta frem broderimaskinen, og så skal jeg brodere litt. Brodere noe julepynt. Så det det jeg skal i gang med. Heldigvis så det ikke helt en panikkgave. Det egentlig mer bare julehygge. Men som sagt, prøv å tenke ut av boksen i stedet for å bli bitt av panikken. Fordi det faktisk enkle gaver som man kan lage, men som personlig. Og som veldig hyggelig å gi bort. Ja, og med det så tror jeg egentlig at jeg skal bare kaste meg over mitt neste lille prosjekt. Og så får vi se hvor det ender. Ja, jeg ønsker deg en riktig, riktig god dag, og håper at du ikke alt for stresset, men at du har det godt i juleforberedelsene. Ja, så ses vi plutselig igjen. Hei, hei!